Hei! Denne uka så skal du jobbe med adjektiv og adverb. Først så skal vi se på hva adjektivet brukes til. Adjektivet beskriver substantivet. Du skal få se eksempler. Videre så skal vi studere adverb og de forskjellige måtene adverbet er brukt. Og til slutt så skal vi se på unntak. Denne uka så skal du også jobbe med tekstoppbygging. Lære deg hvordan du skal skrive en artikkel, eller en stil, som vi også kaller det. På engelsk heter det essay. For å klare en eksamen, og gjøre det godt på en eksamen, så er det viktig at man kan kunsten å skrive en tekst. Og det skal du lære deg denne uka. En god artikkel kjennetegnes av du starter med god planlegging. Det er en tredeling i hvordan du blir vurdert. Struktur, innhold og språk. Og det er gjerne dette med struktur som er kjernen til det arbeidet vi trenger å gjøre denne uka. For å få en god struktur og en god flyt i teksten du skriver, så er det viktig at du kan bindeord, at du kan mange bindeord, såkalt linking words, som det heter på engelsk. Eksempel på bindeord er in addition, however, even though, firstly, secondly, og så videre. Det er også viktig at du kan det her med kildebruk. At du henter kildene dine, at du gjør teksten til din, og ikke plagierer. Det vil si at du tar noe som er andre sitt, og bruker det som ditt. Når du skal skrive en tekst, så skal du først finne en problemstilling. Da har du kanskje en stiloppgave du allerede har fått. Og så skal du gjøre en brainstorming rundt dette temaet. Og så må du lage en disposisjon der du strukturerer kunnskapen din. Og så skal du gjøre selve skrivinga. Og når du er ferdig med skrivinga, så må du se over språket. Og til slutt, når du er ferdig, så er det bare å feire.